Jeg slo opp i Hebreerne i dag, og der er det noen vers som man kanskje ikke trekker frem akkurat når det gjelder det kapitlet, men som er en del av historien både før Jesus og i vår tid også. Om dette med mennesket som sto opp for sannheten. Og der står det fra kapittel 11, vers 35 i Hebreerne. Kvinner fikk sine døde igjen ved oppstandelse, men andre ble pint til døde uten å ta imot utløsning, for at de kunne få del i en bedre oppstandelse. Andre igjen måtte tåle hån og hudstrykning, ja, lenker og fengsel. De ble steinet, gjennomsaget, fristet. De døde for sverd. De flakket omkring i saueskinn og geiteskinn. De led nød, hadde trengsel og fikk hard medfart. Verden var dem ikke verdt. De streifet omkring i ødemarker og fjelltrakter og holdt til i grotter og jordhuler. Jeg er så takknemlig for de som har vært villige til å gi livet sitt for sannheten. Jeg tror det er på grunn av det at vi har det så fritt og godt i Norge i dag. Dette var i det gammeltestamentlige tid, men tenk også opp igjennom kirkehistorien, alt det blod som har flytt, fordi de var villige til å stå trofast for Guds ord og for Jesus. Og så var jeg inne på noen nettsider i dag, og så leste om forfølgelser i vår tid, og det er jo bare noe som tiltar og vokser veldig, både i Midtøsten og i Afrika og India og Kina er det jo mange forfølgelser og mange som offrer livet sitt for sannheten. Og jeg tenker, og så sto det noe under til slutt på det nettstedet, at det kommer også til å komme hit, til Vesten. Og det tror jeg fullt og fast på. At ja, vi merker det allerede i åndskampen og i media og alt, hvordan dette med kristendommen og de kristne verdiene, de blir mobba og ja, tråkka under føtter. Og jeg tror at det kommer til å bli en åpen forfølgelse etter hvert. Og hvordan kan en da ruste seg mot noe sånt? Ja, da trenger vi å leve nær Jesus og ha en erfaring av hans kjærlighet, at han vil være med oss alle dager. Og så tror jeg også at det går an å bli sterk innvendig, nettopp ved at vi i hverdagen, i de små ting, når vi skal ta de rette valg, at vi velger rett, og så holder vi fram sannheten, selv om det skulle koste. Og jeg tror at for hvert skritt en tar med å lyde Jesus fremfor mennesker, så blir en sterkere innvendig. Og det tror jeg kan være med til at vi kan få møte enda tøffere tider. Og jeg er ikke noe frimodig i meg selv. Og når jeg tenker på sånne ting, jeg håper inderlig at jeg slipper noe sånt. Men samtidig så ønsker jeg ønsker å stå for Guds ord. Jeg har ikke noe valg. Jeg ønsker å formidle sannheten. Så får det bare koste da. Men så vil Jesus være med, og så vil vi få kjenne at han gir oss en fred og en glede og en styrke i vår hverdag.